Vet du hva kona til julenissen heter? Nei. Merry Christmas. Nå det Tine sin tur. De skal framføre hele 5 innslag for oss. De skal synge Deilig er jorden, og jeg som mamma kysser nissen. Vitenis skal spille saksofon for oss, og 3 jenter skal synge Last Christmas. Til slutt så skal 2 jenter ha en overraskelse for oss, nemlig å synge Himmelen i min favn. Bare håper det, Tine.